og sånn? Nei, det var helt fantastisk det å få med seg 3 poeng hjem fra, Kristiansand, ja. Jeg synes ikke vi spilte en optimal kamp, men det viktigste var at vi vant. Det var dødball der det var litt klabba ball, og så får Knutson spilt inn bak, og den lukta jeg på, og så kom først på, og så satte jeg banen på åpent mål. Men vi burde heller fokus mer på clean sheet, men det er artig selvfølgelig at vi forsvarsspillere bidrar offensivt også. Ja, for å komme opp når det trengs. Men det er alle spissene som skal gjøre den jobben. Så får vi heller konsentrere oss om å forsvare oss. Ja, i fjor var jeg på utlandet i Elfsborg og fikk veldig mye nyttig erfaring å spille i Allsvenskan. Jeg spiller alle kampene, altså hver helg i Sverige, der jeg har fått mye matchtrening og utviklet meg veldig, veldig mye på det. Hatt god kjemi med treneren, der vi har jobbet med posisjonering og den biten. Så er det å tørre og være seg selv, det er det jeg går i. Selvfølgelig, det er mye artigere å bidra ut på banen i stedet for bare på treningsfeltet. Så, nei, se frem til en god sesong, og nå står vi med full pott, så det ser lovende ut. Jeg synes jeg har gjort det bra. Fått sjansen alle 3 kampene og tatt vare på, det synes jeg. Så jeg er en fin flyt nå. Så har vi nå 2 tidligere Stabæk-spillere som er veldig sugen på å vise frem. Det er Ohi og Brynildsen, de kommer til å score mål. Det er jeg overbevist om. Broren min. Du også? Nei, den kampen tror jeg ikke jeg trenger å score på overtid, for å si det sånn.